Vi tegnet jo en ny avtale i høst med Renrøs, som snakket for Røros Tur- og Løypeforening. Og der la de inn et lite insentiv i forhold til det behovet som både dem og vi selv ser med å styrke administrasjonen. Så selv om vi har noe ansatt på, som driftsleder da, og som kjører løypa, så har vi jo ingen som driver med det som er administrativt. Det er jo dugnad av styret. Og det er jo sånn det er hos dere andre, det går jo dugnadsbasert. Og så ser vi jo sammen med Renrøs at et behov for å i hvert fall undersøke mulighetene for å prøve å styrke et administrativt samarbeid i området når det gjelder det her med friluftsliv og spesielt løypekjøring. Så sånn sett så er det jo, vi er inne i en prosess i Røros Tur og Løype nå hvor vi ser litt på ulike muligheter for samarbeid og i flere retninger. Idrettslag kan være aktuelt og andre turlag kan være aktuelt å se på et samarbeid med. Eventuelt andre løsninger, da får vi se litt. Vi skal bruke våren og sommeren opp og se litt hvordan vi prøve å knytte her ihop, men vi ser at det er et så stort potensiale i området for å tilby. Det er jo relativt snøsikkert, sammenlignet med mange andre plasser. Jeg har vært i Trondheim noen dager nå og kom opp i morges, og det er klart det er jo vår i Trondheim, og det er ikke mange som drar i bymarka på ski. Og det er mye trondheimere som holdt det oppi her, Kristian. Mm-hmm. Og dermed så er det om å gjøre å være attraktiv for tilreisende, og i tillegg til at vi er attraktiv for våre egne lokale, da, både på Røros og i grindene rundt. Og det gjør jo at vi har lyst til å se litt på mulighetene for å ta det her et lite skritt videre. Da. Så får vi samsnakkes med en Rune og Bjørn og se hva vi eventuelt kan gjøre sammen med dem, og så kan vi snakke litt med idrettslaget på Røros og høre hva vi eventuelt kan gjøre sammen med dem, og så får vi se litt. Men vi er i hvert fall i en fase hvor vi ønsker å se om vi kan ta det et skritt videre.